Og jeg tipper at hønene blir skikkelig glad når de ser hva jeg har tatt med til dem. Litt grann bringebær også. Litt grann brys. Og de kommer til å bli så glade. Magda! Hvor har du gjort av hønene? Nei, jeg tok dem med ut en liten tur. De var så sultne, så nå spiser de litt gress. Magda, tenk hvis noen på hånd får øye på hønene. Da er vi jo avslørt! Og så prisen på de metalliske tverkrekk er jo 1000 kroner egget! Du må finne dem nå! Ja da, ikke noe problem. Jeg skal ta og finne dem, jeg. Magda da! De drikker jo ikke brus! Hvordan går det, far? Men far da, ikke glem å huske på at mor er på et mye bedre sted nå. Jeg vet det, sønn. Men du vet det betydde alt for meg, og jeg savner det så mye. Men jeg begynner å bli skikkelig bekymret for deg. Du har ikke spist og drukket på flere dager. Likte dere maten som dere kjøpte av meg forrige vekka? Ja, det var veldig god. Hva kan jeg hjelpe dere med? Jo, hun der unge, talentfulle, vet jeg, hun har lyst til å melde seg inn på den store sykonkurransen. Ja. Uff, nei, dette her så ikke bra ut. Sømmen er helt feil, og... Nei, det så elendig ut. Ja, men hun Gøril er jo ung. Hun trenger bare litt veiledning. Nei, samme kan det være. Hun har ikke talent innen dette her. Så hun bør heller bli kokk sånn som deg. Det er det frekkeste jeg har hørt. Er du blind, eller? Nei, kom, Gøril. Hei, Katinka. Kan du hjelpe meg? Etter at mor og meg døde, har far blitt helt utenfor. Han hverken spiser eller drikker. Men hva er det du sier for noe? Det er jo fryktelig. Jeg kommer til deg siden du er min nærmeste nabo. Kan du hjelpe meg? Ja, men hva skal jeg gjøre for noe da? Jeg vet ikke, men far trenger hjelp nå. Gå på jobb du, så gjør jeg det. Kjære Jesus, jeg bare ber deg, Herre, om at du skal hjelpe meg, Herre, til å hjelpe han. Kom nå, hønemor og hønefar. Kom nå til Magda. Hei, Klein. Hva er det du driver med? Skal vi bruke den der til å fange høner? Ja. Den er litt søt. Hmm.
kan like gjerne gi Pilda. Jeg kommer til aldri til å bli flink til å si... Tull og tøys, Gøril. Du er et naturtalent. Og med min jobb så blir vi ustoppelig. Hei, Gøril. Hei. Blir du på å ta en ridetur? Ja. Nei, ikke har det om. Gøril har ingen tid å mest. Hun skal vinne sykonkurransen. Og så skal vi studere sydama at Gøril kan sy. Nå må du gå, Petrine. Du må ikke forstyrre Gøril noe mer. Se her. Det var fin. Det tror jeg du klarer. Men det ser litt vanskelig ut øverst. Det er med... Ja, men du er jo så flink, vet du. Det tror jeg du klarer. Ja. Hei, Edgar. Det er Katinka, din nabo. Husker du meg? Hva er det du vil? Jeg lurer på om jeg kan få lov til å komme og besøke deg. Se her, Edgar! Dette er verdens beste kake! Ja, det var den som kona mi alltid lagde det. Og hun sa det var verdens beste. Edgar, kona di er jo i himmelen sammen med Jesus, og en dag så skal du få treffe henne igjen. Ja, men det hjelper ikke nå. Det hjelper ikke. Se på tingene, se nå. Se på strikkeleien, se på tøvelen, se på klærne, altså. Se på maten som hun spiste siste gang. Ja, men er det ikke bedre at du fjerner disse tingene da? Nei! Ikke ta dem vekk, ikke ta tingene vekk. Slutt med det, slutt med å komme her og fortelle meg hva jeg skal gjøre, ikke. Ikke gjør det. Ta kake og med deg og forsvinn herifra. Hva skal vi med det da? Ja, jeg tenkte at hvis Gøril kunne selge broderiene sine her, så ville det vise at hun er superflink. Ja, men det var noe god idé. Men hvordan vet du alt det her da? Det er ikke viktig det, vet du. Det viktigste er at de viser at sydama tok feil. Du kan stole på meg, vet du. Hallo? Nei, Gøril er litt opptatt nå. Men Petrine kan komme inn om en tur. Ja, ha det. Men kan du ordne dette her da? Ja. Du klein! Jeg glemte at jeg måtte lete etter hønemor og hønefar. Kom, så går vi leter etter dem. Bare ikke jeg deg om å forsvinne. Det er ikke jeg som skal prate med deg. Det er Petrine. Ja, så. Ja, hun var å prate om det. Du forstår det. At jeg og søsteren min mistet begge foreldrene våre i en bilulykke for 5 år siden. Det må ha vært vanskelig. Og ingen av oss visste hvordan vi skulle takle situasjonen. Vi har vært gjennom mange fosterhjem. Oi, det vet jeg er vanskelig. Og det har jeg vært selv. Men du ser jo bra ut i dag da. Du smiler jo. Hva som har hendt? Vi møtte Hilda, og henne viste at hun virkelig brydde seg om oss. De gode nyhetene er at det er ikke bare Hilda som bryr seg om dere, men Gud i himmelen også.
Ja, sikkert. Jeg er sikker på at mor og far sitter i himmelen og er stolte av oss. Edgun i himmelen ville aldri at du skulle levd på denne måten her. Jeg vet du hva. Dere har rett. Jeg sitter og synes synd på meg selv. Jeg har sittet i tøflene hans og strikket deg og bildene. Du har rett. Jeg skal kvitte meg med alt sammen nå. Ny start. Få det vekk. Vet du hva? I dag har jeg vært med å hjelpe den mann som akkurat har mistet kona si. Så flott da. Ja, og så bare lurte jeg på om du hadde lyst til å være med og hjelpe til i huset hans. Ja, det ville jeg gjerne, men jeg vet ikke hva Hilda ville sagt. Du, Gjøril, du kan ikke la Hilda styre livet ditt. Kutt ut da, hun prøver bare å hjelpe. Ja, men jeg synes i hvert fall at Hilda begynner å gå litt over streken her. Gøril, Sebastian kommer med en ny bestilling, så nå må vi virkelig skynde oss. Nå må du ta litt med ro, Hilda. Gøril trenger en pause, og så vil du mye heller være med meg. Hva er det for noe tull? Gøril, du vil vel være henne og jobbe sammen med meg? Du, nå må vi virkelig bevise for at sydama tok feil. Og så har jeg jo offret mye her på gården for å hjelpe deg. Se hva jeg fant, altså. Tenk det 40 år siden jeg og Edgun var i Brasil. Og hun ble jo så glad i kaffelandet. Og her har hun skrevet opp masse gode oppskrifter. Egentlig så hadde hun lyst til å starte kafé når vi kom tilbake fra Norge. Men jeg sa jo nei. Men det er jo aldri for sent. Du kan jo bare starte en nå. Og skolen og det har vært henne. Ja, hva med gjestegården? Nei, det ville nok Hilde aldri tillate. Jo da, hun tør aldri si nei til meg. Og takk for hjelpen, Klein. Nå blir det snart mange gode egg på oss. Ha det bra! Nei, jeg er ikke helt sikker, jeg. En kafé her på gården. Men du lovte meg til å bestemme alt. Vi vil ha en kafé her nå. Det er helt nødvendig for faren min. Ja, Hilda, jeg tror faktisk du kan tjene på dette, ja. En kafé her, det vil jo si flere overnattingsgjester på gjestegården. Og som din gode nabo, så må jeg si deg at dette her er en god idé. Synes du det? Ja, det er jo ingen andre kaféer her i området. Gjøril, nå må du ta deg en pause. Aldri. Jeg må sy for å vinne konkurransen. Og så har Sebastian dessuten bestilt 100 broderier, og de må bli ferdig på 2 dager. Ja, men Gjøril da, se på deg selv. Du arbeider som en slave. Og så ser det ikke ut som at du har noe moro lenger. Så typisk deg. Du er bare misunnelig fordi Hilda ikke vil være med deg. Det er ikke sant.
30.000. Kaffemaskin. 40.000. Det blir dyrt det her. Ja, det er dyrt å drive kafé. Men hvis du får Gøril til å produsere enda flere broderier, så vil det dekke alle kostnadene. Ja, men på en betingelse å ha alt sammen hjelpe til. Ja, men da er det viktig at du presser Gøril ekstra hardt, så vi får inn masse penger. Men hun har snart konkurranse også, og det er viktig for meg. Ja. Det er veldig dyrt det her. Hilda, jeg er så glad for det du har gjort. At du har fått kaféen, drømmen til Edgen opp og gå. Gjort den til virkelighet. Tusen takk skal du ha. Bare hyggelig det, Darsje. Og, ja, vi har fått solgt mye av kakene våre. Og vi har kjent mye peng. Ja, og så er det ikke bare pengene, men det er denne drømmen, vet du. Jeg er veldig glad. Tusen takk. Måtte bare si det. Fint å se deg. I dag er konkurransen, så hun får endelig visst sydama hva som er best. Vet du hva? Jeg orker ikke mer sying. Jeg er helt utslitt. Hva du sier? At det er alt å offre for å hjelpe deg. Sying er ikke gøy mer. Jeg er helt utslitt, sa jeg jo. Men du kan ikke svikte meg nå. Beklager, men jeg skal ut på ridetur med Petrine. Kan ikke! Skal vi se om det har kommet noen egg da? Ser ikke så bra herifra. Vi må ta den med ned på gulvet. Jeg tror det kanskje er et der. Nei. Men du, Hilde har noen egg i kjøleskapet sitt. Skal vi gå og se der? Ja! Etter alt jeg har gjort for å gøre. Ja, men Hilde da! Nå må du ta det litt med ro. Du må slutte å være så kontrollerende over gøre hele tiden. Hva mener du med det? Kaffe? Hilde, Katinka? Ja, takk. Katinka. Tusen takk. Hjertelig, vær så god. Takk, takk. Ja, det jeg mener er jo bare det at Gøril blir jo utslett av det maseret hele tiden, jo. Hvis du absolutt skal veste det, så hadde jeg svekt en gang jeg også. Når jeg gikk på ungdomsskolen, så var jeg veldig interessert i å ta bilder. Og jeg og en venner når vi skulle være med i en konkurranse. Men så flytta. Så etter det så hadde jeg tatt et endeste bilde. Så jeg følte kanskje det at jeg fikk en ny sjanse med Gøril. Og dessuten så trenger vi de pengene til kaféen. Men Hilda, du må jo ikke la din fortid ødelegge for Gøril for det. Nei, du har rett. Men jeg skal vise sydama hva som har rett allikevel. Hilda, en morsom dame. Ja, det kan du sannere si.
Ja, hallo. Ja, hallo. Dette er Sebastian Tusenlapp i skogen. Ja, god dag. Jeg har akkurat produsert... vi har 10.000 vikingtepper på lager. Ja, men prisen har gått opp til det dobbelte. 20.000 kroner. Ja, det er prisen. Ja, ha det. Ja. Yes! Jeg ante ikke at Gøril skulle bli slik en gullgruve. Yes! Yes! Tusen takk for kjøleskapet, Katinka. Oh, helt supert, altså. Ja. Men vent litt, Anne. Nå er klokka 4, så nå stenger jeg kaféen. Ha det bra, da. Hilsa, mamma. Ja, da. Ja, nei, nå stenger jeg kaféen, så det... det er ungene, altså. Jeg må legge på her, jeg. Ja, ha det. Kom inn. God dag. Mitt navn er Anders Ansvar. Jeg kommer fra kommunen for å sjekke hygienen i kaféen din. Ja, men den er helt super, ja. Sikkert bra, men jeg regner med du la meg få gjøre den jobben. Ja, selvsagt. Takk skal du ha. Levende høner, dette er jo dyremishandling. Og dårlig, forferdelig hygiene. Kaféen må stenges omgående, og dyrene, hønene, må ut i frisk luft. Hva har man gjort her med hendene da? Unnskyld for at jeg har vært så slem mot deg. Det går helt fint. Jeg forstår at du har hatt det vanskelig. Jeg er bare glad for at du er tilbake igjen. Men vet du hva? Sebastian selger broderiene dine for 20.000 kroner stykket. Og sier at det er fra vikingtiden. Sebastian altså. Det er så typisk. Men vi må ikke la han slippe unna. Vi må finne på noe. Bli med meg. Jeg har en plan. Sebastian og Magda, altså. De har ødelagt alt på grunn av de dumme hønene. Hva med Edgar, da? Tenk når han får vite at kaféen er stengt. Hei, alle sammen. Nå kommer jeg med verdens beste kaffemaskin. Nå skal vi få god kaffe her på huset. Er det noe galt, eller dere sitter jo som noe henghuer her alle sammen? Har det hendt noe? Du forstår det, far. Kaféen er stengt. Kommunen sier vi får ikke lov å drive den lenger. Er du ikke lei deg, da? Nei, i grunnen ikke. Og nå har vi oppfylt drømmen til Edgun. Alt er bra. Takket være dere, mine gode venner, så har jeg fått gleden tilbake. Jeg har kommet over sorgen, fått livet tilbake. Og det er jo klart, og jeg kan jo stå og koke kaffe til gjestene på gården så lenge jeg lever. Jeg må si, jeg føler meg ung som ørnen. Så bra! Jippi, nå er far glad igjen! Ja!
Magda. Dette er belønningen din. Deilig brus. Åh. Ja, men er ikke dette her den jeg ga til hønene i sted? Ja, men den var en helt annen farge. Den der, og dette er en superbrus, det der. Ja, jeg liker brus. Ja. Det er godt, det. Ja. Sebastian, ta og fly opp på vaskerommet nå med en eneste gang. Hønene og all skitten skal ut. Nei, det vil jeg ikke gjøre, tenk. Nei, hvis du ikke gjør det, så blir det noen flere broderier fra Gøril. Ja, ok, jeg skal gjøre det da. Du, Magda, hvis du tar oss og vasker på vaskerommet, så skal du få deilig bringebær, du sa det, nei! Åh, det vil jeg ha! Kanskje jeg kan dele det med hønene? Ja! Det var lurt! Jeg gleder meg til å se ansiktet på Sebastian når han ser hva vi har gjort. Ja. Nei, men hva har dere gjort? Sebastian skal bare få seg en liten overraskelse. Ja, hva skal jeg gjøre? Skal jeg ha broderiene mine? Ser du? Jeg ødelegger alle sammen, jo! Hva? Er det noe problem? Vi har jo bare gjort litt mer moderne. Oi, det kan bli vanskelig å selge dette her som vikingtøy nå. Magda! Da! Sebastian, at du aldri skal lære. Åh, er jeg himmelende nå, eller? Nei, Magda. Men vet du, jeg har et ærende å gjøre. Ja, men det er jo så fint her. Ha det. Så flott at du kommer uten Gøril. Hun kan ikke sy, og hun har ingenting å gjøre i den konkurransen. Vet du, det eneste grunn til at du gjør det her, det var for at du var så utrolig uforskammet. Men snakket ikke sånn til folk. Er det sant det, høre Snøfrid? Har du vært så slem? Se her. Her er ting som Gøril kan gjøre. Hun har potensial. Jeg tror du kommer til å nå langt i konkurransen, jeg. Nei, det kan du ikke mene. Jo, det er sjelden til å se så fin brodering. Jeg husker når du startet. Du var mye verre. Hilda, du hører fra oss. Så mye om oss. Ja, selv om du kan være litt merkelig noen ganger da. Kom og sett deg her. Ja, nå håper jeg at alle sammen er skikkelig sultne. Du må smake først, Hilda. Vær så god. Takk, takk. Men Hilda, vi må jo synge. Åh, du som et liten fugl, velsign vår mat, o Gud. Amen. Det er det beste suppa noen gang etter. Takk, takk.